Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei, jeg heter Silvia Seres, og du lytter til en masterclass fra Learn. Jeg snakker med Bente Øverli og Nadia Ulla fra tilsynsavdelingen i Forbrukertilsynet om åpenhetsloven. I denne andre delen skal vi gå inn i selve åpenhetsloven, arbeidsmetodikk både hos bedrifter og hos tilsynet. Hvordan skal dette her foregå i praksis, eller noen type beste praksis relatert til det? Og vi skal snakke om to av de tre hoveddelene, eller oppliktene da, som loven foreskriver. Vi skal nevne også noen av deres favoritteksempler, hvis vi allerede har noen som gjør dette her skikkelig bra i Norge. Bente og Nadia, hvem av dere har lyst å fortelle oss litt om på en måte en praktisk, pragmatisk og konstruktiv tilnærming til å følge denne loven nå? Hva anbefaler dere som prosess? Ja, så det vi tenkte var det at først så må man sette seg litt inn i, ikke sant, hvilken del vi snakker om. Fordi at du har jo denne informasjonsplikten, altså kravet til å svare ut informasjonskrav. Så jeg tenkte vi kan si litt om det. Og da er det jo slik at en bedrift, en virksomhet, er nødt til å gripe fatt i det kanskje aller først. Det er en veldig enkel ting å gripe fatt i. Altså dette vi snakker om når det gjelder aktsomhetsvurderinger, risikovurderinger, det er en mye større prosess. Det krever mye mer grunnleggende kunnskap. Men det at loven så tydelig sier at enhver har krav på informasjon om hva egentlig virksomheten foretar seg, på både generell basis og konkret basis, det er noe som er veldig enkelt for alle virksomheter å sette seg inn i nå. Der har vi laget en del veiledning, men det som folk må bite merke i er det at har de ikke det på plass nå, så er det litt sent. Fordi i det øyeblikket en leverer et brev ved frontdesken, eller du sender en mail, eller du tar en telefon, og så ber du om å få informasjon, så er altså etter loven virksomheten pliktig til å svare ut det på en ordentlig og dekkende måte, som det heter i loven. Så kan vi diskutere hva er dekkende, men det som mange virksomheter lurte på som et utgangspunkt er, ja, men hvem er enhver? Betyr det at en konkurrent som ønsker å sverte meg, eller en journalist som ønsker å lage en dybdeartikkel om min virksomhet, er omfattet av dette og kan kreve masse informasjon fra oss som virksomhet? Og svaret er ja. Enhver står det i loven, og det betyr også at ikke du som virksomhet trenger å vite hvem som ber om det engang. Det kan være donaldduk@gmail.com som ber om denne informasjonen. Og da må du rigge deg som virksomhet til å ta imot dette, håndter det og har et system for å svare ut dette innenfor tiden. Men Bente, jeg må bare spørre deg. Ikke et hvert spørsmål heller. Så det er litt sånn, jeg tror det er veldig viktig for organisasjoner å vite hva er det de egentlig må svare på, og hva er det type spørsmål som egentlig de ikke trenger, og kanskje ikke må besvare heller. Ja, og her er det kjempevanskelige grenser som ikke vi har gått opp i praksis enda, for at loven den sier det at det er generell informasjon du kan be om. For eksempel kan det være hvordan håndterer dere, hva slags systemer og rutiner har dere for å foreta aktsomhetsvurderinger i deres selskap. Det kan være sånne generelle spørsmål. Så kan det være for eksempel, hvor er det dette produktet er produsert? Eller hvordan ivaretar dere, hvordan jobber dere for arbeidsforholdene på det stedet hvor denne varen er produsert. Altså spørsmålet som stilles, det skal være ganske konkret på den måten at den som spør skal ikke bare si hva skjer da, hva gjør dere, men man må si jeg ønsker svar på slik og sånn.
Og så blir det mer spørsmål om vad er det man skal gi ut av information som er et ganske vanskelig grensetema, og vi sitter nå og vurderer konkrete saker der hvor rett og slett forarbeidene ikke er tydelige nok. For eksempel så kan jo noen spørre, hvor kommer råvarene til batteriene som dere har i den elbilen? Kan noen spørre om. Det kan være ganske greit å svare ut. Men så kan noen spørre om, ok, hvordan sørger dere for at arbeidstakers rettighet ivaretas på produksjonsstedet av denne kleskolleksjonen, for eksempel? Men Nadia, vi har jo fått inn noen sånne saker nå, og vi har vel utkvittert noen. Vet du om vi har noen eksempler fra det? Ja, vi har et par saker til behandling nå. Det ene er en større møbelaktør, hvor spørsmål, det har kommet en rekke spørsmål fra en interesseorganisasjon, som de da har svart ut. Også lovens krav som Bente så vidt var inne på, det er tre krav som stilles til svar fra virksomheten. Det er at svaret skal være skriftlig, det skal være dekkende, og det skal være forståelig. Og da blir ofte dekkende, hva er godt nok? Som svar, hva er dekkende? Det blir spørsmålet. Så det sitter vi og behandler nå. Og så har vi to andre større saker, hvor hovedspørsmålet er, må virksomheten utgi leverandørlistene sine? Det er også under behandling nå, for det er ikke noe klart i lovens forarbeider. Men når vi er inne på det tema, så har jeg også lyst til å ta opp det du sa, Sylvia, med at det er ikke alt av informasjonen de trenger å utgi. Det finnes faktisk noen unntak i lovens paragraf 6. Og de unntakene er hvis det ikke er tilstrekkelig å identifisere hva spørsmålet går ut på. Men man skal gjøre, virksomheter må gjøre en viss innsats, ikke sant? En forbruker har kanskje ikke det samme ordforrådet som en advokat som har jobbet med dette veldig lenge. Så man må på en måte gå i dialog og prøve å forstå hva er det de egentlig spør om. Og så et annet unntak er hvis krav er åpenbart urimelig, men det er snever unntaksregel. Og så er det hvis den etterspurte informasjonen gjelder noens personlige forhold, og så det siste unntaket er forretningshemmeligheter. Og så er det slik at det man kan frykte er at flere virksomheter kanskje prøver å gjemme seg bak. Kanskje det heller ikke er intensjonelt, men at det da sier nei, dette kan vi ikke svare ut fordi det er en forretningshemmelighet. Men det er veldig mye informasjon som man kan gi ut som går på hvordan håndterer dere disse menneskerettighetsbruddene faktiske eller potensielle uten å utgi forretningshemmeligheter. Og så et siste unntak som ikke står konkret i loven, men som står ganske klart i lovens forarbeider, det er produksjonssted. Og det vil si det den fabrikken der størsteparten av produktet, det vil si sluttproduktet, er satt sammen. Mm. Men der kan vi også skyte inn at når det gjelder produksjonssted, ikke sant, så handler det jo også om hva som er risiko her, fordi hvis du for eksempel driver med klær da, du selger klær, det er også å si at du driver fra Bangladesh, der har du en fabrikk, så er jo ikke det, da kan du ikke identifisere, kan du si, fordi det er så mye klesindustri der. Sånn at det handler om her er jo hele tiden at vi husker på, dette er pliktbestemmelser, altså dette er minimumskrav, men hele lovens formål er jo det at man skal være så transparent som mulig. Sånn at da må virksomheten også tenke, hva ønsker vi å dele? Og ikke sette seg på et minimumsgrense. For det er jo det vi opplever, at en del kontakter advokater og andre nå, for å se hva kan vi slippe unna med. I stedet for å tenke, hvorfor skal jeg gjøre dette? Jo, fordi at det kan være konkurransefortrinn også, med å være mest mulig åpen. En journalist som ber om informasjon, og får en avvisning, fortsetter å grave. Det skal jeg love deg. Grunnen til at journalisten tar kontakt, det er jo fordi de allerede har kanskje startet en prosess og begynt å undersøke et land eller en type virksomhet, og da ønsker de informasjon. Sånn at det er også i virksomhetens interesse å være mest mulig åpen og tenke at de gir mest mulig generell informasjon og også så konkret som mulig. Altså, jeg sitter og tenker nå på egentlig tilbake til miljø og klima side av bærekraft, da. Men jeg har jobbet med en stor aktør innenfor fiskeri, hvor tema bærekraft selvfølgelig blir tatt opp, både i store og små samlinger. Og jeg var så imponert med deres
jeg tror du kalte det for forhåndsmessighet, Nadia, hvor i stedet for å snakke om alt mulig innenfor fiskevelferd og rene hav og det ene og det andre, så fokuserte de på tre ting som de mente er deres største risiko. Ikke sant? Det er fiskefôr og kanskje soja, da, eller noe som skader Amazonas. Det var slam og forurensning rett under fiskemærene, og det var flytransport til foredling. Ikke sant? Og de ville da fikse disse tre ting. Mm. Og det å vise en sånn, sånn nivå av reflektert selvforståelse da, av de største risikene man har, om det er på E-siden av bærekraft innenfor ESG eller S, sosial, eller på den saks skyld på G-siden, på governance, er utrolig forbedrende, det er utviklende, som også Bente nå sier for bedriften. Men det er et spørsmål for, det er forståelig at bedriften også er redde, at det kommer sanksjoner. Så vi hoppet egentlig rett inn i dette med informasjonsretten, men kan dere si litt grann om, og så sier man åpent for eksempel at i våre klesplagg som kommer fra Bangladesh, så vet vi at det er så stor prosent barn under 18 som jobber, og vi jobber sånn og sånn og sånn for at de skal ha rett til utdanning. Altså, hva er konsekvenser hvis man er åpen? Altså konsekvensene, sånn som hvis du tenker på brudd på åpenhetsloven, det er jo vi som tilsynsmyndighet, vi skal påse at man faktisk gir informasjon til de som spør og har et system for å ivareta det. Hvis det for eksempel er slik at det spørsmålet som du stilte nå kommer til virksomheten, og så blir det neglisjert, man får ikke noe svar i det hele tatt, da er jo det brudd på det kravet om å gi informasjon, og da kan vi sanksjonere. Og når vi sier at vi kan sanksjonere som tilsynsmyndighet, så kan det være økonomiske sanksjoner, overtredelsesgebyr, tvangsmulkt, altså fremover i tid, eller overtredelsesgebyr for noe som du allerede har gjort. Hvis du la oss si at det er en stor, seriøs aktør som konsekvent nekter å gi ut noe informasjon, selv på forespørsel, da måtte vi ved gjentatt og grove brudd antagelig sanksjonert økonomisk. Vi tror jo ikke det skal være nødvendig. Vi håper ikke det skal være nødvendig. Fordi vi er opptatt av å få dette inn i riktig spor. Vi tror heller at forretningsdrivende nå sitter mer og lurer på hvor langt skal jeg gå. Hvor mye skal jeg si? Sier jeg nok? Og det er da vi kommer inn og kan veilede på det, men vi vil neppe sanksjonere de sakene som et utgangspunkt, men heller da ha en dialog med forretningen og si at ja, i dette tilfellet så har du en plikt til å utlevere mer informasjon. Typisk de klagesakene som Nadia snakket om nå, der er det jo da en klager som har bedt om informasjon. De mener at de blir avvist på feil grunnlag. De mener at de burde fått disse leverandørlistene. De burde fått mer informasjon for å skrive den saken eller gå inn i den problemstillingen. Og så klager de da til oss og sier «Dette har vi fått avslag på. Kan dere vurdere om de her er pliktige til å utlevere?» Og da kan vi pålegge denne virksomheten og legge frem denne informasjonen hvis vi mener det er i samsvar med loven. Det er den type vurderinger vi sitter med nå. Så det kommer mest på spissen da, i det øyeblikket hvor man sier nei, jeg vil ikke gi noe. Men det eksempelet du hadde, Silvia, synes jeg var veldig godt fra fiskeri, hvor man tenker på bærekraft, hvordan man har jobbet der. Det er sånn vi vil at man skal jobbe ut fra åpenhetsloven nå. Du skal velge ut de områdene hvor risikoen er størst, så skal du fortelle om det. Og det er klart at hvis en spør om disse pennene, bare for å ta et helt sånn uteksempel, så kan man si, nei, vet du hva? Der stoler vi på at dette er blitt håndtert, eller Apples telefoner, at de har allerede et system. Men vi har valgt å gå inn der hvor vi har vurdert risikoen størst, og det er der og der og der, og dette gjør vi. Veldig mange vil slå seg til ro med det. Og tenke at her har virksomheten et bevisst forhold til hvordan de håndterer risiko. Det de ikke skal gjøre er å bare liksom ignorere det helt. Dere, bare et spørsmål helt i starten her, og så har jeg lyst til å høre om dere har noen veldig
inspirerende eksempler på noe som har brukt dette til noe bra. Men er alle bedrifter omfattet? Eller altså, hvem er omfattet av denne loven? Kan jeg som et gründerselskap plutselig få spørsmål om hvor kjøper vi sugerørene, eller jobber alle i forsvarlige kontorer, på forsvarlige kontorplasser? Kanskje du tar det, Nadia? Ja, nei, det er langt ifra at slik at alle virksomheter er omfattet. Anslagsvis er det rundt 9000 virksomheter i Norge som er omfattet, og det er visse terskelverdier som har oppnås da, som framgår av lovens paragraf 3. Jeg skal ikke gå i detaljene, men det handler litt om hva slags salgsinntekt du har, balansesum og antall ansatte du har. Så det er virksomheter av en viss størrelse, altså. Og så er det verdt det, vi kan vel fylle på det, at selv om du ikke er direkte omfattet av åpenhetsloven, men 9000 bedrifter er veldig mange, altså, så vil jo antagelig de du samhandler med, som er omfattet, stille de samme kravene til deg som underleverandør. Og kanskje også gjennom kontrakten du inngår med underleverandøren, stille det som en forpliktelse, at man følger de samme prinsippene og vurderingene og rutinene som dere som virksomhet har. Og sånn sett så vil det også flyte nedover, så du kan oppleve at noen kommer og sier til deg at før jeg blir med på denne podcasten, du, så vil jeg gjerne høre hva dere foretar dere, selv om dere ikke er omfattet direkte. Ja, spennende. Og problemene smitter oppover i verdikjeden. Det er det de gjør. Det er det, altså, eller nedover, alt etter sånn. Altså, ja, det er nedover. Det er nedover, så det, og det har jo vært et spørsmål vi har fått. Hvor langt ned i leverandørkjeden skal man gå? Hvor langt strekker ansvaret seg? Og vi har sittet i veiledningsmøter med alt fra TV-produsenter til store oljeselskaper, hvor vi har nettopp diskutert hvor langt ned skal man gå, og det svaret er det kommer an på. Kommer helt an på risikoen og muligheten for å påvirke, men man kan ikke på en måte bare legge til grunn at de små andre aktørene følger dette, men det er der bransjesamarbeid kommer inn, blant annet. Man må jo sørge for at man ikke sitter alene, for det er veldig mange som bruker de samme underleverandørene. Tenk deg innenfor tech-bransjen. Det er klart det at her må man gå sammen, gjerne forbund. Jeg vil jo gjerne ansvarliggjøre IKT Norge, Finans Norge, den type bransjeorganisasjoner som kan gå inn og gjøre et stykke arbeid på vegne av sine medlemmer, slik at det er enklere å vite hvem som overholder hva, da, så man ikke trenger å finne opp kruttet på nytt. Dere, hvem gjør dette bra? Ja, hvis vi snakker om informasjonskrav, så vet jeg ikke om vi har så veldig mange eksempler, fordi der, annet enn at der er det veldig mange, ser det ut til, som svarer veldig bra ut, som har rigget seg fornuftig, fordi vi får veldig få klager. Når det gjelder risikovurderinger, og det å gå, ikke trekke seg ut, men å gjøre en forskjell, der har vi hørt noen eksempler som vi har syns har gjort inntrykk på oss. Eksempelvis så var det vel Vinmonopolet som fortalte om hvordan de oppdaget, når de foretok risikovurderinger, en risiko for død, rett og slett, i et område blant arbeidere på en sukkerplantasje som lagde da, og noe av dette innholdet var i en av de type rom, tror jeg det var, som de selger. Det er ikke det største sortimentet, og jeg husker at jeg måtte tenke nøye over, var det riktig på en måte å gå inn der? Men det de sier var at når de begynte å undersøke, så oppdaget de at det faktisk var folk som døde av nyresvikt, så vidt jeg husker, i et område, i et ganske stort omfang. Når da de valgte å gå inn for å undersøke, hva kan vi gjøre for å påvirke at dette ikke skjer, så
undersøkte de det at for det første arbeidstiden var slik at man da jobbet på med sola var høyest. De hadde ingen skygge, sånn at den der følelsen av rett og slett at du mistet så mye væske, det var veldig viktig, men det var også sanitære forhold som var veldig dårlige, sånn at det var en del kvinner som utenlot å drikke mye, fordi da måtte de da gå bak en busk. Og med enkle grep sette opp litt solskydd, i tillegg til tilgang på drikke og sanitære forhold, så minsket man da dødeligheten. Det er mulig jeg har gjengitt dette ikke helt korrekt, men det var sånn jeg oppfattet den historien. Og det som var viktig for oss for å bruke et sånt eksempel er at man kunne valgt her og sagt, ja, men da tar ikke vi og selger dette produktet. Det er jo ikke ønskelig. Det er ønskelig at man da ser mulighetene, har et prosjekt og går inn og gjør en forskjell i stedet for å velge dem bort som leverandør. Det er noe av det grunnleggende med åpenhetsloven. Og det å være åpen om de risikovurderingene, de resultatene man har skapt, vil også gjøre at både forbrukere, investorer og samarbeidspartnere da ser på den virksomheten som et solid sted, og kanskje noen man ønsker å samhandle med. Vi har jo også eksempler innenfor klesindustrien, og vi må jo kommentere det, Nadia, at som vi diskuterte i går, var det i går, det var 10 år siden hendelsen i Bangladesh. Ja, du kan fortelle litt om det. Ja, veldig kort så var det den hendelsen som på en måte utløste mye av disse retningslinjer og lovene i ulike land som går på ansvarlig næringsliv. Det var da en fabrikk i Bangladesh som produserte klær som raste sammen, og det var rundt 11.000 som omkom og over 2.000, så vidt jeg husker, som ble skadelidende. Og det satt, flere satt igjen med et veldig sterkt inntrykk. Og det ble opprettet da en akkord som heter Bangladesh-akkorden, hvis jeg ikke tar helt feil, hvor flere gikk inn for et samarbeid og signerte en avtale som da skal ivareta rettighetene til arbeidstakerne. Så det satte i gang en hel prosess, og det var i går så var det 10-årsjubileum som markerte på en måte 10 år siden det skjedde. Og da kan jeg nevne et eksempel fra Norge, ikke sant? I etikkinformasjonsutvalget som jeg satt i, så satt også sjefen for Stormberg, og han mener jeg fortalte akkurat opp mot selve denne hendelsen litt hvordan de foretok risikovurderinger og gikk inn for å foreta tiltak. Og da har jo han noen fabrikker, så vidt jeg husker, i Kina, hvor de dro på befaring. Det er også en måte å gjøre det på. Dra på befaring der hvor produktene lages, for å se hvordan er arbeidsvilkårene. Når de da oppdaget at det sto noen kasser og sperret utgangen, nødutgangen, som igjen kunne føre til, hvis det ble en brann eller en katastrofe der, så ville mange omkomme. Et enkelt grep var å fjerne rett og slett de kassene og gjøre tilgangen til frihet da enklere. Det er et av de tiltakene som man da kan gjøre. Så det også som vi anbefaler er jo det at man må være aktiv i prosessen når du undersøker risiko. Rett og slett ikke sitte og gjøre dette som en skrivebordøvelse. Og det er derfor vi også er opptatt av at styrer og alle som er ansvarlig for en virksomhet skal se hvor er kjerneproduksjonen vår. Hvem er det vi handler med? Hvilke land opererer vi i? Og snakke med interessenter, dra på befaring. Det var en som sa til meg det at ja, men vi har en lokal agent i dette landet som går og sjekker bedriftene. Og så vet alle at disse lokale agentene bare faker papirene. Det vet også det styret som sier dette. Da skal man dra ned med en egen agent eller sørge for at dette ivaretas på annen måte. Så her handler det om ansvarliggjøring i alle ledd. Ja, her... Jeg har bare lyst til å legge på 2-3 eksempler på det dere snakker om. Og det første eksempelet er Patagonia, som er ikke sant, en, jeg lurer på om de er kanadisk-amerikanske, tilsvarende Stormberg, ikke sant, turklær. Og de sjokkerte en hel verden for en del år siden, da de på en sånn Superbowl viste denne reklamen som koster $1 million per minutt, der det stod «Ikke kjøp denne jakken». Ikke sant? Og i liten skrift så sto det at the environmental footprint, da, miljøavtrykket for en sånn jakke er såpass stort
ikke sant, i antall liter vann for å produsere type materialer som inngår og så videre, at de mener at det er helt unødvendig å bytte ut disse jakkene oftere enn nødvendig, og trenger du å bytte glidelås, så kan vi gjøre det for deg i butikken. Og resultatet var selvfølgelig at de fikk enda mer lojale kunder, og de ble en mer attraktiv arbeidsgiver, og de, så det å vise at man virkelig mener det, og det kan være miljø, eller det kan være det sosiale, som med Stormberg, det er kjempespennende. Og det tenker jeg også i forhold til, la oss si, Hennes og Maurits. Hver gang jeg i butikken, så lurer jeg på, ikke sant, de har så mange sånne ansvarlighetssempler nå på klærne, men hva betyr det? Ikke sant? Og hvis man hadde klart å rapportere litt konkret på det, så ville det vært ganske inspirerende i en lojalitetsbyggende hos kunder også. Og sånn sett, det å virkelig ha disse her, og nå kan man stemple hvert eneste plagg med en QR-kode som kan fortelle litt om både det sosiale og det miljømessige, så vi beveger oss mot en tid hvor dette er et krav, kanskje? Ja, vi tror det, og vi tror jo at forbrukerne, som gjør kundene på den ene siden, krever det, og vi tror at investorene også vil gjøre det. Men så er det veldig fort at du bikker over til at det du hevder du gjør, blir såkalt grønn, eller det vi har begynt å kalle som rødvasking. Ikke sant? Vi har hatt grønnvasking, vi begynner å få rødvasking, fordi du tar sosialt ansvar. Så vi skal ha systemene som ivaretar dette, men de skal være etterrettelige, etterprøvbare og ikke villede. Så her er det jo vært nå begynner vi liksom å gli over på egentlig det at det vanlige tilsynet som vi ofte har da, på bruk av bærekraftpåstander i markedsføringen, og det er en helt egen podcastserie, men der er det masse å ta tak i på hvordan kan dette gjøres uten at det blir grønn eller rødvasking. For her er det masse fallgruber, rett og slett, men jeg tror du har veldig rett i at her må man møte den etterspørselen. Og hvis vi spoler tilbake til det jeg sa helt i starten, så var det at dette var egentlig da et forsøk på at forbrukerne skulle stille såpass krav om dette til forretningene, sånn at man valgte å lage og produsere varer og tjenester som tok sosialt ansvar, fordi man mente det at det hadde effekt. Da. Så flere og flere etterspør dette. Nadia, sorry, du holdt på å si noe da jeg kom med. Ja, nei, det er litt å ta tak i, men jeg tenker sånn at det gamle ordtaket handling sier mer enn 1000 ord, eller hva de nå sier, at man må være veldig obs på det med grønnvasking og rødvasking, for man vil miste tilliten til forbrukere dersom det skjer veldig mye av dette. Og vi som sagt har en egen avdeling på det, som jeg også har jobbet en del i, og det kan også overføres direkte på sosiale forhold. Men det jeg holdt på sist da var, vi snakket litt om det å dra ned selv på inspeksjon eller lignende. Desktop-øvelse er noe man kan begynne med. Man begynner med det materialet man har tilgjengelig, det er ulike indekser som viser hvor stor risiko det er i ulike land og så videre. Og så deretter bør man ta og dypdykke. Men så er det flere virksomheter som vi ser spør oss om de kan bruke tredjepartsløsninger eller revisorer, for eksempel. Og apropos teknologi, så er det jo mye bra teknologi. Jeg tenker at teknologi kan være en stor hjelpefaktor i dette å samle informasjon. Men det kan også være noen risiko ved dette, fordi når man tar tak i den informasjonen, litt sånn som med AI, da det fanger ikke opp alle aspekter. Og det her for eksempel, interessentdialog blir veldig viktig. Du må prate med de loven berører, eller de det gjelder, de det går utover. Og da for eksempel fagforbund eller interesseorganisasjoner for virkelig forstå dette problemet. Og i slike sammenheng er det jo mange ting som ikke framgår kanskje av loven, men det med kulturell forståelse, språkforståelse, slike faktorer som blir veldig viktige da. Og hvis man velger å bruke tredjepartsløsninger, så kan det være fordelaktig, men da må man få til en grundig bakgrunnssjekk av dette, fordi det er veldig mye penger i denne nye bransjen nå, så man må være litt sånn førevar. Det er sikkert veldig mye juristmat også, men ja. Dere minner meg om et eksempel som jeg leste fra Amazon, hvor han godeste Jeff Bezos pleide å sitte noen dager, 2-3 dager hvert år,
på customer service, ikke sant, å ta imot telefoner for å skjønne hva det som funker og hva det som ikke funker, hvor de feilene, liksom, dette litt sånn pulsmåling helt med egne hender på markedet. Og jeg tror at vi undervurderer ofte både i styrer og i toppledelse denne her viktigheten av å gå rundt og møte altså folket på gulvet, da, uten å mene noe som helst negativt med det. Altså man må være der produksjonen skjer, man må besøke som dere omtaler, og man må kanskje møte kunder også, for å virkelig forstå realitetene da, i businessen, for det blir mye skjønnmaling på vei opp da. Jeg tror det er kjempeviktig akkurat det du sier der, fordi at det vi opplever er at jeg har sittet i paneldebatter, og jeg har vært på foredrag og vært i diskusjoner med næringslivsledere, som noen bare er opptatt av hva har vi plikt til, hvor går jusgrensene. Altså det ses på rett og slett bare som en ny pliktlov for næringsdrivende som sørger for at ikke vi er konkurransekraftige i utlandet. Altså rett og slett ønsker ikke å ha noe med det å gjøre, og får det bare underfra opp. Og så ser vi da de bedriftene, eller de virksomhetene som går inn i dette på den måten du ser, Silvia, som går inn i det med et mer sånn, vi ønsker å forstå behovet nå for omverdenen til å få kunnskap om det, og vi ser også det konkurransemessige fortrinnet ved nettopp å være med på dette, og kan greie å kombinere juss og følelser, da, og skape en forståelse, og da være omdømmebyggende, rett og slett som virksomhet. Men det er veldig typisk for oss at vi ser gjerne de to ytterkantene som tilsynsmyndighet. De som ikke vil lære, eller de bare opplever det som nok et tilsyn som mener noe på vegne av noen og lager hindringer i veien, da. Kjempespennende. Vi kommer til å møtes i vår tredje leksjon og snakke litt mer om en verktøyskasse, hvor vi snakker enda mer om på en måte systemene som kan støtte dette her i praksis. Men jeg tror dette poenget som dere snakket om nå, det å være pragmatisk, fokusert på de største risiki, og se på forbedringene der som sine største konkurransemuligheter også, det tror jeg er et veldig viktig bilde å etablere nå. For dette her er, som dere sier, ment å utvikle bedrifter, ikke å sørge for at de store revisorselskaper har enda mer å gjøre. Helt riktig. Takk så langt. Like så. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.